Tony Kristiansen løp på 24.30 inne i vinter. Han ble også nummer 5 i ungdoms-OL i fjor. En veldig jevn start. Sterk start her på Line Kloster. Løper i denne litt vanskelige bane 8. Det er et jevnt hit dette her. Det er mange av disse jentene som har veldig like passer. Vi ser at Van den Broek fra Gula også løper sterkt her. Med startnummer 45. Startnummer 149 er Helene Rønningen. Helene Rønningen som har et lite overtak på resten av dette feltet. Det blir en seier til Helene Rønningen på 23.83. En flott, flott tid her på Hamar. Og vi ser at det gror godt i norsk sprint på kvinnesiden. Det er veldig mange jevne og gode utøvere på denne distansen. Og det er ingenting som tilsier at disse jentene som kommer bak her ikke skal kunne løpe fortere utover sesongen. Vi ser at med så mange sterke og jevne løpere på 200 meter, så kan man fort lappe sammen et godt stafettlag. Både på 4 ganger 100 meter og 4 ganger 400 meter. Spennende utover også fra Gula her, et litt nytt navn for mitt vedkommende. Det er da Naomi Van den Broek som løper inn til en tredjeplass her. Men denne jenta var sterkest her i dag. Startnummer 149. Helene Rønningen fra Tyrving leverer et sterkt løp her på Hamar. Klarer da å slå startnummer 108 som er Ida Bakke Hansen. Ser ut til at det blir Line Kloster da på fjerdeplass. På den fjerdeplassen der så var det vel Cederquist.